Hei, mitt navn Anne Marie Aas. Jeg klinisk ernæringsfysiolog ved Oslo universitetssykehus og førsteamanuensis ved Universitetet i Oslo. I dette foredraget vil jeg oppsummere de viktigste anbefalingene som gjelder levevaner i Helsedirektoratets nasjonale faglige retningslinjer for diabetes fra 2016. Med levevaner mener vi her kosthold, fysisk aktivitet, vektreduksjon og røykevaner. Alt dette påvirker risikoen for å utvikle diabetes type 2 og har stor betydning i behandlingen hos den som har fått diabetes, både type 1 og type 2. Røykeslutt er ekstra viktig ved diabetes, fordi sykdommen i seg selv øker risikoen for hjerte- og karsykdom, og røyking vil øke risikoen ytterligere. I retningslinjene anbefales det at diabetespasienter som røyker bør få tilbud om strukturert hjelp til å slutte. Men bare det at legen snakker om dette og kartlegger motivasjonen, kan hjelpe pasienten til å komme i gang med røykeslutt. I retningslinjene blir alle med diabetes anbefalt å drive med fysisk aktivitet med moderat og høy intensitet, minst 150 minutter per uke. Det innebærer aktivitet som gjør deg litt andpusten og svett, som for eksempel en rask gåtur på en halvtime de fleste dagene i uka. Studier har vist at fysisk aktivitet på dette nivået kan bidra til å bedre blodsukkerkontrollen ved å senke HbA1c med 0,5 til 0,8 prosentpoeng. I tillegg vet vi at fysisk aktivitet har en rekke andre positive helseeffekter, blant annet på hjerte- og karsykdom. Både styrketrening og utholdenhetstrening påvirker blodsukkeret gunstig, og kombinasjonen gir best effekt. Jo mer aktiv man er, jo større effekt vil man få. Det viktigste er likevel at man finner en aktivitet som man trives med, og som man vil fortsette med over tid. Størst helsegevinst får man ved å gå fra helt inaktiv til litt aktiv. Personer med diabetes anbefales et kosthold i tråd med Helsedirektoratets kostråd for den generelle befolkningen. Men matvarer med mye stivelse og sukker påvirker blodsukkeret. Derfor bør inntaket av slike matvarer tilpasses den enkelte. Et sunt kosthold ved diabetes kjennetegnes av rikelig med grønnsaker og belgvekster, et daglig inntak av bær og frukt, fullkornsprodukter med mye fiber, hele korn og kjerner, matolje og myke eller flytende margariner, nøtter og kjerner som fettkilder, fisk og sjømat og fugl i større grad enn rødt kjøtt, og rene råvarer framfor farseprodukter. Magre meieriprodukter bør også inngå i kostholdet. Inntaket av alle typer av tilsatt sukker, inkludert fruktose, bør begrenses. Og det bør være et moderat inntak av energifrie søtstoff. Til sist er det også viktig å begrense mengden salt i kostholdet. De som har diabetes type 1 bruker hurtigvirkende insulin til måltidene. Den kan dosere måltidsinsulin ut fra måltidets innhold og trenger derfor i liten grad å begrense karbohydratinntaket. God kunnskap om hvordan mat og fysisk aktivitet påvirker insulinbehovet, og gode verktøy for å vurdere dette, er avgjørende for at den som har insulinbehandlet diabetes skal kunne ta ansvar for egen behandling. I retningslinjene foreslås det derfor at alle som behandles med hurtigvirkende insulin får grundig veiledning om hvordan den kan dosere insulin ut fra måltidets innhold og sammensetning. Slik veiledning bør gis av helsepersonell med spesialkompetanse på diabetes og ernæring. Flertallet av dem med diabetes type 2 bruker ikke hurtigvirkende insulin. De vil kun oppnå gunstige effekter ved å følge kostanbefalingene som jeg allerede har nevnt, men må i større grad ta hensyn til enkelte matvarers effekt på blodsukkeret. Et daglig inntak av 2 til 3 porsjoner frukt og bær
inngår i de generelle norske kostanbefalingene. De fleste som har diabetes vil fint kunne følge dette rådet og spise en porsjon frisk frukt, tilsvarer en håndfull om gangen, 2-3 ganger daglig. Bær inneholder mindre sukker enn frukt, mens tørka frukt og frukt som banan, druer og mango har et høyere innhold av sukker. Rene fruktjuicer og fruktbaserte smoothies vil imidlertid gi rask blodsukkerøkning og bør unngås ved diabetes. I likhet med kostrådene til befolkningen for øvrig, anbefales det å begrense inntaket av alle typer av tilsatt sukker, også fruktose. Ved diabetes blir det mer relevant å tenke at sukkerinnholdet per måltid ikke bør overstige 10 gram, eller 5 sukkerbiter. Dette inkluderer tilsatt sukker i matvarer som man kjøper ferdig, slik som for eksempel yoghurt, frokostblandinger, kaka og sjokolade. Særlig sukkerholdig drikke gir rask blodsukkerstigning og bør unngås. Energifri søtstoff kan brukes som erstatning ettersom de er trygge og hverken gir blodsukkerstigning eller kalorier. Mange som har diabetes lurer på om de bør følge spesielle kostmønster, som for eksempel middelhavskost, moderat lavkarbokost og kost med lav glykemisk indeks. Svaret er at de gjerne kan følge disse kostmønstrene så lenge de følger rådene som er sammenfattet i anbefalingene. Kostrådene i anbefalingene lar seg gjennomføre med alle de tre kostmønstrene, men de vektlegger ulike sider ved kostholdet, og andelen av de enkelte matvaregruppene kan være forskjellig. Såkalt lavkarbo-høyfettkost anbefales derimot ikke. Alkoholholdig drikke øker vanligvis blodsukkeret akutt, men over tid vil alkoholen ha en blodsukkersenkende effekt. Hos personer som bruker insulin eller tabletter som øker insulinproduksjon, kan større mengder alkohol medføre alvorlig hypoglykemi etter noen timer. Det kan derfor være lurt å spise litt mat i forbindelse med alkoholinntak eller redusere insulindosen for å unngå hypoglykemi. Ved overvekt, hypertensjon og forhøyde triglycerider er det også viktig at alkoholinntaket begrenses. I retningslinjene finnes det mange lenker til nettsider som beskriver og gir praktiske tips om kosthold ved diabetes og de ulike kostmønstrene som anbefales. Personer med diabetes type 2 og overvekt eller fedme bør få tilbud om et strukturert vektreduksjonsopplegg med fokus på kalorirestriksjon, fysisk aktivitet og hjelp til atferdsendring. Programmet bør vare i minst 6 måneder, og målet er 5-10% varig vektreduksjon. En slik vektreduksjon vil kunne bedre HbA1c, blodlipider og blodtrykk på linje med det som kan oppnås med medikamentell behandling av hver enkelt risikofaktor. Dessverre har ikke mange kommuner i Norge et slikt tilbud, men dette er noe vi anbefaler å utvikle, for eksempel i samarbeid med Frisklivssentralene. Fordelen med slik behandling er at det ikke er fare for alvorlige bivirkninger, men sannsynlig positive ringvirkninger på både fysisk og psykisk helse. Behovet for bruk av legemidler reduseres også, noe som er viktig for mange pasienter. De positive helseeffektene er større jo større vekttapet er. Ved BMI på 35 eller mer, der annen vektreduserende behandling ikke har gitt tilstrekkelig effekt, kan vektreduserende kirurgi være et behandlingsalternativ. Det kan også vurderes i enkelte tilfeller ved lavere BMI. Vi vet altså mye om hva som er bra å gjøre både for å forebygge og ha god kontroll ved diabetes. Men levevanene våre styres av mye annet enn fornuften. Skal vi lykkes med å hjelpe pasientene til å nå behandlingsmålene ved å endre på kostholdet, bli mer aktiv og gå ned vekt, ja, da er vi avhengig av at pasientene har motivasjon og tro på at det hjelper, og at de greier å gjøre varige endringer. Dette er en stor utfordring for oss som helsearbeidere.
Du kan lære mer om hvordan vi kan bidra til at diabetespasienter blir motivert og greier å gjennomføre varige endringer i levevanene i retningslinjens kapittel om kommunikasjon, mestring og motivasjon.